Jeg kjenner litt på fremmedfrykt noen ganger ved at jeg ikke veldig glad i å snakke med fremmede. For eksempel hilse på nye mennesker, det synes ikke jeg så veldig gøy. Fordi jeg ganske genert og ikke så veldig utadvendt. Men jeg tror det den eneste form for fremmedfrykt jeg føler på. Ja, jeg tror jeg har følt på fremmedfrykt før. Men det mest sånn om kvelden overfor voksne menn, for jeg personlig har et ganske ukomfortabelt forhold til voksne menn jeg ikke kjenner. Men ellers så føler jeg ikke jeg har følt så veldig mye fremmedfrykt, for jeg en veldig utadvendt person som liker å møte nye mennesker, og synes det veldig gøy å kunne hjelpe for eksempel turister da, ute i byen som trenger hjelp med veiledning. Jeg tror det veldig vanskelig å leve sammen i fred, fordi folk har veldig mye forskjellige meninger om hvordan vi skal leve sammen. Og bare generelt forskjellige tanker på hva som rett og hva som galt. Og da blir det veldig ofte konflikter mellom folk som styrer land og sånt, fordi at de mener veldig forskjellige ting. Jeg tror også at religion har et veldig stort bilde i det at vi klarer å leve med fred. Ja, det mest veldig, veldig mye forskjellige meninger, som det veldig vanskelig å bli enig om. Et godt liv for meg når jeg kan bo et sted hvor jeg føler meg trygg. Og kunne gjøre det jeg elsker, og bo med en jeg veldig glad i. Jeg tenker nok aldri jeg kommer til å flytte fra Norge, fordi at her har vi en velferdsstat, og de lever veldig likt som jeg ønsker å leve, for her føler jeg meg trygg og velkommen. Jeg tror vi har de samme drømmene som hva heter det? I den store nei. I liksom generelt sånn store drømmer tror jeg mye av de samme, sånn om fred og lykkelighet og sånne ting, men sånn personlig, sånn hva du vil gjøre med livet ditt, det nok veldig forskjellig. Men når det kommer til sånn hvordan vi skal leve, så tror jeg egentlig det ganske likt på en måte.